30, 20, 23, 06, 08 2013 Ikuantao Shenjuan Villa YH Holy Tempel in brev. Ikuantao Shenjuan Villa YH Hellige Tempelkort. Det er kort å introdusere Ikuantao Shenjuan Villa YH Hellige Tempel. Utseendene til bygningen. TS Setchin Pavilion og Maitreya Garden. Tempeldor, 5 tempel. I nærheten er det SETZ Villaget Yenan Tempel. National Tainan University of the Arts. Vushanpo Reservoir Scenery District. Heaven Plattform, Hengebro. Etasje 1, 2, 3, 4, 5 og kjeller og kjøkken, spisestue. Faivsage Tempelet bygger. Innvei 5 store bodhisattvaer. Fullført og startet i bruk i 2009 kroner. For å utvikle grensen sannhetssak, utenlandske templer. Bilder av kampanjer av Tao-samfunnet. Og besøke og lenke vennskapsfeiring. Aktiviteter. Viktig nettside. Og se fremover. Tao-samfunnet i korte trekk. Landskapet i villa ligner på eventyrlandet til det verdensberømte. Produktet heter Polyomi. Karakteristisk, refleksjon. YH Holy Tempel er lovlig å søke om å bygge til gjøre. Bygningen veldig praktfull. Bygningens utseende er kinesisk tradisjonell palasstype. Den ble designet av Tao-medlemmer, var oppriktig, konsentrisk for å etablere. TS Setchin-paviljongen, Maitreya-hagen. Ble konstruert ved donasjon av filippinske Tao-medlemmer. Dør til stor sannhet, Tao, og Tao-samfunnet for å velge salvie. Kjennetegn ved tempeldør og poesi i par. Forventninger, hellig region og sted for den vise personen. 3600 vismenn, 48,000 vise personer er her. 5 store bodhisattvaer innviet av Faivsage tempel. Heter storkjærlighet, storsympatisk hjerte, storvisdom, great wish, great behavior bodhisattvaer. I nærheten er det SETZ Villaget Yenan Tempel. National Tainan University of the Arts. Vushanpo Reservoir Scenery District. Heaven Plattform, Hengebro. Skaperen av YH Holy Tempel er senior eldste Shen, kalt Justice Eguarding Great Immortal etter døden. Hans hjemby er Guantian Taone SETZ Villaget. Den store treskjæringsbuddhaen ved det generelle palasset i en etasje er skåret av overnaturlig tre som var tusenvis av år gammel. Maitreya Buddha, Yeigong Buddha, Guanes Yin Bodhisattva. Huset til den historiske gjerningen til Grand Senior Elder He. Og bilder av grunnlegger, patriark Maitreya, patriark Shang, matriark Suen. Bilder av 3 vise personer fra Xinyi ved navn Grand Senior Elder Shang, Xiu, Sheng. Og Grand Senior Elder Han og Senior El Shen. Bilder av kampanjer av innenlandske og utenlandske hellige tempel, Tao-samfunnet. Vise forelesninger, relikvie. Det er klasserom med lesesutra på første etasje. Klasserommet i tradisjonell musikklasse. Senin Shorus gruppeklasserommet. Klasserommet til sin min klasse av høyskoleseksjon kurs av 4 år i system. For å gjennomføre Tao Di Sutra-klasse. Forelesningen om å dyrke for lærere i barnelesingsutra. Klassen for engelsk studie av sannheten i kollegeseksjonen. 3 snittbilder av Tao-avstamning opplysende mestere av 64 generasjoner. Kontor og vennskapshall. YH forsamling av mange personer, kjærlighet og ønsker. Utsiden av første etasje inneholder poesi i par av kultur fra Tao-samfunnet. Utskjæringen med 9 drager som ledsager medfødt mor, den allmektige Gud. Og utskjæringer av overnaturlig skilpadde og dragehest. Og bilder med sannhetsord og rådgivende ord folk til å gjøre gode gjerninger. Etasje 2, 3, 4, 5 sove-SAL fløyrommene på øst- og vestsiden. 8 enheter med lojalitet, barnslig fromhet, velvilje, vennlighet, tillit, rettferdighet, harmoni, likhet. Hver Tao-senemester har et hvilerom. Katalogen over kampanjerekkefølgen på klassene på det lokale Tao-seminaret. Se Aishiang-enhetsklassen. Til Jutsu Tanying, klasse med kulturell etikette. Klasse med Shangxing, voksen, lesesutra. Klasse for barn som leser sutra, klasse med opplysende visdom. Klasse med syntese for å hjelpe,
klasse med fullent karakter for vegetarisk talent. Klasse av taletrening, klasse av vegetarisk måltid-matlaging. Gruppe av Aishiang vegetarisk materiale, gruppe av resirkuleringsressurs. For å diskutere Tao-affære, kan dere studere. Å utvikle Tao-samfunnet i verden, Sørøst-Asia og India i Sør-Asia. Kjærlighetskampanjen, å bringe folk til å motta Tao. Å besøke en familie for å hjelpe dem, tilby akutt behov og hjelpe fattige personer. Den halve delen av baksiden i andre etasje er et bibliotek. I etasje 3-4 er et medfødt stort hellig palass. Det er 20 store ord i midten av nisje for statue. For å representere religiøse doktriner av 5 religioner, kristendom, taoisme, konfusianisme, buddhisme, islam. Og konfusianismen er den store. Og den himmelske matter, den allmektige Gud, er den genuine dominator. Et symbol på enhet av de 5 religionene. Det er søyler og poesi i par i tempelet. Og toppen av den store klokkeformede konstruksjonen, morgenklokke, er et symbol for å våkne opp mennesker. Å holde sutra-klasse, helgen buddha-klasse, klasse med himmel og menneske sammen. Klasse for vegetarisk talentutdanning. Dhamma Heritage Santa hadde blitt holdt her. Det er vismannsforelesninger og tempelkulturgraveringer av grunnlegger, patriark Maitreya, patriark Shang, matriark Sun og Yuan Shangdaren i etasje 3-4 korridor der. Et amfiteater moderne audiovisuelle orienteringsrom KL etasje 4. For å gjennomføre ungdoms mental growth camp. Utdanning av kompetanse innen data og informasjon hadde blitt holdt her. For å holde evergreen klasse, kinesisk nyttårsambisjonsklasse, NO4 repentance klasse. Joint enlightening wisdom klasse. Det er klasserom i JR-Shan-klassen, oppnå perfeksjon, Agina Awakening-klassen. Golden Clock-klassen for kollegeseksjonskurs med 4 års system i kjelleren. Det er moderne kjøkken og spisestue i kjelleren. Supernatural Drum Brandish Leon Team. Å holde sommerleirer, vinter på universitetet eller videregående skole eller treningsskole. Guidetreningsleir, kommunikasjonslyscamp of kollegeseksjonen. Flotte franchisepraktikanter feier SHETSØ i lagergatene. Og gjør miljøvern til Julia. For å gjennomføre sommerleir for grunnskole og ungdomsskole. Å gjennomføre bålkveldsfest i Postbakken. Viktige aktiviteter hadde blitt holdt av Holy Tempel. Seremonien til det generelle palasset i første etasje begynte å bruke. Seremonien til det medfødte hellige palasset i tredje etasje begynte å bruke. Det hellige tempel ETS-innvielsesseremoni hadde blitt gjennomført. 20. oktober 2002 kroner. 91 år er også. For å vise takksigelse for morsdagen. Til følge takknemlighet og minne om patriark Shangs nåde og matriark Suens dyder på Mid-Autumn-festival. Å respektere det eldre på Shengyeong-festivalen. Å anerkjenne Tao-utøvere fra 3 generasjoner. Som bor under et tak som er vegetarianere Tao-medlemmer. Å anerkjenne Tao-utøvere som ble vegetariske Tao-medlemmer for 50 år siden. For å gjennomføre lesesutratestsamling av voksen stor optimum. Liten optimum å gå på Maitreya Garden. Tao-medlemmer deltok i en stor lesesutratestsamling av 10 000 mennesker. I verden ble gjennomført av Ikuan Tao Association, 21. august 2005 ad. 94 år er også. Møte med medlemsrepresentanter for Ikuan Tao Association ble holdt. I Ryho Holy Tempel i april 15, 2006 ad. 95 år er også. Tao-medlemmer deltar i et internasjonalt akademisk seminar for religionslitteratur. Og livet ved University of Yuanse i september 2006 ad. 95 år er også. Ikuan Tao i Shenyuan Villa i Ryho Hellige Tempel 6. februar 2009 ad. 98 år er også. Ikuan Tao Changhua County avdelingen den 7. november 2004 ad. 93 år er også. Vennskapet til Tao-medlemmer av kollegeseksjonen ble knyttet sammen av Ryho Unit og Shenyang Unit. Tao-medlemmer besøkte et stort Tao-samfunn av Ikuan Tao KL et fjell. Ved navn Shenwei Tiantai fra Liugue Town of Kaohsiung County. Tao-medlemmer besøkte Baguang Holy Temple of Nanhua Town of Tainan County.
Tao-medlemmer av Daguang Division besøkte Shenyuan Villa i Holy Tempel. Tao-medlemmer av Nanjing Unit of Singi Division besøkte Shenyuan Villa i Holy Tempel. Tao-medlemmer av Fusheng, Tainan by, Unit of Singi Division besøkte Shenyuan Villa i Holy Tempel. Tao-medlemmer av grenen av Hualien County av Ikuan Tao besøkte Shenyuan Villa i Hellige Tempel. I juli 2007 ad. 96 år er også. Tao-medlemmers bussteam på noen steder som ofte ble besøkt i Villa. Tao-medlemmer av Thailand besøkte Villa i oktober 2007 ad. 96 år er også. Pensjonister i Tainan County Police ble ledet av styreledersen å besøke Villa i 2007 ad. 96 år er også. Tao-medlemmer besøkte Guanghui Tao Afir Center og Buddha Hall of FAI Division. I Nampu County 22. februar 2009 ad. 98 år er også. For å utvikle grense-sannhet-sak-aktivitet-bilder av utenlandske templer, Tao-samfunn. For å utvikle utenlandsk Tao-samfunn, har overført Ikuan Tao til 9 land. Det er Vietnam, Thailand, Singapore, Filippinene, Malaysia. I Sørøst-Asia. Og India i Sør-Asia, Hongkong, Australia. Og så videre. Mange land har etablert Ikuan Tao Association. For eksempel Kina, USA, Canada, Indonesia, Thailand, Japan. Og så videre. Dessuten er det The World Ikuan Tao hovedkvarteret. Viktig. Nettsted. For å adlyde vismann-forelesning, vær gammel i å dyrke Tao, og vær vitenskapelig i å forplante Tao. Utover tid og plass begrenset. For å bruke søkenettstedet på internett og skrive inn 000 IKT, så kan det bli funnet. Når han var i live for å kjøpe landet og ikke gjerrig for folk å gå. Og respektere eldste JOU for hans utforming av kulturbilder av Tao-samfunnet. Ikuan Tao i Shenyuan Villa i Hellige Tempel 6. februar 2009 ad. 98 år er også. Første utgave av sammenligning av kinesisk-engelsk bildetekst, i august 2013 ad. 102 år er også. I Holy Temple Orchestra Performance. Takk mesterlærere Xin Ting Xiu, Meng Xiao Wang ble uteksaminert fra Nasjonal Tainan University of the Arts for å ha lært meg. Vennligst søk http://www.google.com.tw ved å skrive inn TKTTV for å finne den. Til popularitet overalt ved å være villig med denne fordelen. Vi alle og levende skapninger vil alle totalt være buddhaer. https://www.youtube.com/channeluserdas4kbhkdl9110sadg, Vune Kåre AS subscriber.